Onsdags formiddag kunne ordfører Tore Oppdal Hansen offisielt åpne vannverksdammen på Konnerud. Et steinkast unna toppen av Konnerud-nedføringa hadde både store og små samlet seg for å få med seg det som skjedde. Ønsker jeg å offisielt markere at vannverksdammen er åpen, og da håper jeg at den blir godt brukt i tiden fremover. Gratulerer med dagen! Det er morsomt å få et så flott nærmiljøanlegg som det vannverksdammen har blitt på Konnerud. Det var en dam som var veldig utilgjengelig tidligere. Nå er demningen oppgradert. Det er brukt 11 millioner kroner her. Vi har fått flotte sandstrender på begge sider. Og i dag så setter vi til og med ut fisk. Så dette her er en flott dag, og dette her har blitt et veldig fint anlegg. Men før det ble satt ut fisk i vannet, var det duket for musikk og sang, og det så tilsynelatende ut som om alle koste seg.